Ja, kjære medlemmer av Europabevegelsen og alle andre som følger dette foredraget her fra Kolben Kulturhus på Kolbotn. Hjertelig velkommen. I dette kulturhuset pleier vi i Europabevegelsen i Follo å ha månedlige foredrag og debatter med kjente og kjære foredragsholdere. Denne gangen blir det uten publikum i salen, men temaet burde være spennende nok, nemlig hvordan skal vi forstå Hviterussland? Hviterussland hører vi lite om i Norge, når våre medier en sjelden gang omtaler landet med 9,5 millioner innbyggere, så er det fordi nyheten belyser et land som er annerledes. President Lukasjenko har styrt republikken med hård hånd siden 1994 og kalles Europas siste diktator. KGB heter fortsatt KGB i Belarus. Opposisjon, menneskerettigheter eller en fri presse er presidenten ikke interessert i, men samtidig opplever folket en stabilitet. Og det skal vi få høre mye om i løpet av foredraget. Journalist og handelsattaché Knut A. Mugås vil fortelle om et land som er preget av svak nasjonalfølelse og skiftende statsgrenser, og der nabolandene, og særlig da Russland, gjennom tidene har bestemt landets politikk og utvikling. Han har en spesiell forutsetning for å holde dette foredraget, for han har studert russisk, statsvitenskap, journalistikk og MBA, og har jobbet ved den norske ambassaden i Moskva i tre perioder, og ved generalkonsulatet i Murmansk. Og i dag så er han også reiseleder til Russland, Ukraina og Hviterussland for Vista Travel. Så her er det bare å si, vær så god Knut, dette gleder vi oss til. Vi vil også si at for de som har lyst til å sende inn noen spørsmål og kommentarer underveis, så er det bare å gå inn på kommentarfeltet til Kolben Kulturhus sine Facebook-sider. Vær så god. Takk, takk. Takk til dere her i Kolben. Takk til publikum for interessen dere viser. Takk for at jeg fikk komme til å snakke om et litt spesielt tema, et litt spesielt land. Kjære Europavenner, jeg skulle egentlig vært i Minsk i dag for Vista Travel med en gruppe norske turister. Vi skulle ha reist dit bort i går, men så kom koronaen og ødela alt. Men ikke desto mindre så har jeg fått en ny fin anledning til å orientere om landet for dere her i dag. Og jeg skal da prøve å belyse med mange slides som jeg skal kommentere rundt hvordan dette landet er slik vi oppfatter det i Norge i hvert fall. Det er et annerledes land. Norge er også et annerledes land, litt utenfor Europa. Litt utenfor folkeskikken, vil noen si, i hvert fall utenfor folkepolitikken. Og det er også Hviterussland. Jeg skal gå gjennom disse temaene dere ser her. Først så snakker jeg om det som kanskje ligger oss nærmest, og gjør oss raskt ferdig med forholdet mellom Belarus og Norge. Man sier Hviterussland, eller Belarus, på språket der borte. Og Bela, det betyr jo hvit, og det hvite Russland med andre ord. Noen sier at det egentlig betyr det egentlig opprinnelige Russland. Hvit betyr altså ikke bare hvit, akkurat som rød ikke bare betyr rød på russisk, men også vakker. Den røde plass betyr egentlig den vakre plassen. Krasnaya Plosjidj. Vel, så skal vi gå videre til det politiske systemet. Det er jo spesielt. Vi skal snakke om geografi og natur, om historien, om krigen ikke minst. Fæle krigen som kostet mange menneskeliv også der. Tjernobyl var en spesiell katastrofe i 1986. Vi skal snakke litt om folket, om kultur, om tro på Gud og om økonomien. Først kort om Belarus. Landet ble da selvstendig fra Sovjet i 1991. De har beholdt mange trekk fra sovjettiden med en sterk sentralisert stat. Landet grenser til Russland, Ukraina, Polen og Litauen-Latvia. Det er litt større enn halvparten av Norge, og litt større enn Sør-Norge, kan man altså si. Folket, nesten 10 millioner mennesker, er 84% hviterussere,
8% russere, 3% polakker i vest og litt ukrainere i sør. 70% snakker russisk hjemme. Det tallet er ikke veldig eksakt. Det foreligger flere prosenttall her, men noe rundt der. Så flere snakker russisk hjemme enn hviterussisk. Og i vest, sydvest, så er det jo da polsk minoritet, 400 000 er det vel, og der snakker man da mye polsk og ukrainsk helt i sør. 2 millioner innbyggere i Minsk, den største byen. Folketallet minker, det skal vi se på en graf. Det er ganske drastisk hvordan befolkningen kommer til å minke i årene fremover hvis ikke det skjer noe drastisk. Og det er vel ingen grunn til å tro at det vil skje. Levealderen er 10 år mindre for menn enn for kvinner. Urbaniseringsgraden er høy, og folk bor rundt i hele landet. Det er altså noen større byer, men ellers er det landsbyer som er ganske jevnt spredt over hele landet, motsatt Norge. Det er ingen høye fjell som er ubeboelige der borte. Mere åser og sletter. Religionen, 48%, halvparten cirka er altså gresk-ortodoxe. Så er det noen katolikker, det er jo mest polakkene da, de med polsk opprinnelse i sydvest. Og så er det en del ikke-troende. Og nå er nok ikke hviterusserne mer religiøse av seg enn det vi nordmenn eller vanlige russere er. For i Russland så er det rundt 10% som er faste kirkegjengere, altså omtrent som i Norge, og tilfellet er nok det samme i Hviterussland. Hviterussland er Russlands lillebror i vest. Landet er veldig flatt, slik at det har vært lett for Napoleon og Hitler å rulle inn styrker der. Ingen høye fjell eller naturlige grenser. Dog noen elver som kan hindre eller sinke fremrykning. Grensene har skiftet. Landet er blitt skjøvet litt vestover og litt østover opp gjennom historien. Nasjonalfølelsen er svak. Og også fordi at landet har vært dominert av andre. Til å begynne med, altså for 1000 år siden da, så var det jo Kiev som var verdens navle i den delen av det slaviske russiske området, slik vi ser det i dag. Kiev var den store byen, like viktig som London og Paris på den tiden. Og det var jo en vei man kunne reise over elvene fra Skandinavia og ned til Kiev og videre til Byzants, hovedstaden i det østromerske riket for 1000 år siden. Russisk språk og kultur dominerer, for det er jo Russland som de siste 200 år etter et mellomspill med hvor Litauen hadde styringen med området. Det er Russland som har dominert landet politisk og kulturelt. Og landet er i dag i en union med Russland, og Russland ønsker å styrke omfanget av dette samarbeidet. Landet er veldig avhengig av russiske subsidier, økonomisk, og de er også avhengige av det russiske markedet, ikke minst for landbruksprodukter. Økonomien er statsdrevet. Der finnes ingen oligarker. Dog en milliardær, en IT-mann som har tjent store penger, som vi skal nevne kort senere. Men de har unngått slite, for å si det sånn, med oligarkene motsatt Russland, motsatt Ukraina. Og det har ikke vært store omveltninger i landet, slik som Russland og Ukraina har gjennomgått på begynnelsen av 90-tallet og fremover. Så litt om forholdet mellom Norge og Hviterussland. Samhandelen er veldig lav, rundt 1 million kroner selger vi hver vei. Mye fisk fra Norge, men så solgte vi plutselig 80 000 tonn olje her nå i januar. Den skal vi komme litt tilbake til, men det var altså Lukasjenko som ville markere uavhengighet, at han hadde penger nok i statskassa til å gjøre et stunt og kjøpe olje utenfra Russland. For Russland ville tilbake til omtrent markedspriser for den oljen og den gassen de selger til landet, og ikke subsidiere så mye. Det er mange slike punkter som man har hatt dragkamp opp gjennom historien om, og det gjelder de militære og deres mulige tilstedeværelse i landet, det gjelder olje og gass, og det gjelder politisk integrering, etc. Men
disse 80.000 tonn fra olje fra Norge vil nok gjøre et kraftig innhugg da når vi ser statistikken om et års tid. Og så kjøper vi da kjemiske produkter og litt vegetabilsk olje og fett derifra. Bare ett norsk firma kjenner vi til som er registrert i Minsk. Vi har mange flere i Russland og i Ukraina. Oljefondet har ingen investeringer i landet. Belarus er også navnet på en traktorfabrikk, og det er velkjent i Landbruks-Norge, disse Belarus-traktorene, som har vært solgt i Norge etter krigen. Så bor det rundt et tusentall hviterussere i Norge. Her ser vi ikke studenter eller studiner. Jeg fant ikke noe bilde av de norske studentene som har vært der borte på nettet. Så da fant jeg et annet vakkert bilde. Og fylkeskommunen i Nord-Trøndelag har da organisert og finansiert et program fra 94 og frem til rundt 2011. Og da var det cirka 4 norske studenter som lærte russisk i Minsk hvert år. Og totalt da cirka 50 som gjennomgikk det programmet. De studerte da ved jordbruksuniversitetet i Minsk. Og så var det et annet universitet som også hadde noen norske studenter. Når vi tenker på det nære forholdet mellom våre to land, så er det jo særlig denne kjærlighetshistorien som de fleste kjenner til. Det er jo da Bjørndalen og Darja Dombratsjeva, som fant hverandre for noen år siden. De er jo velkjente og populære mennesker. Og Bjørndalen er jo helt også i Russland, ikke bare i Hviterussland. Og i Norge selvfølgelig. De har vunnet mange renn, og de fikk sammen en datter for 3,5 år siden. Så har vi enda en kar som de fleste vel kjenner til, Rybak. Aleksandr Igorjevitsj. Han var født i Minsk, men er oppvokst på Nesodden. Begge foreldrene var musikalske og musiserende. Og selv så er han blitt både låtskriver, sanger, fiolinist, skuespiller og forfatter, og vant jo da Eurovision Song Contest i 2009. Denne damen må jeg innrømme at jeg ikke kjente så mye til, men jeg har forhørt meg litt om slike populære hviterussere og kjente hviterussere i Norge, så ble jeg fortalt om denne damen, Nadia Kamitskaya Andersen. Hun har vunnet Kom skal vi danse både i 2016 og 2019. Hun er både kjoledesigner og danser, og jeg lurer på om ikke nå driver og studerer juss. Gift med, eller samboer med, en VG-journalist, Mats Andersen. Og har gjort stort innen denne dansen, ambisiøs og flink dame. Et lite trist kapittel som vi ikke skal snakke for mye om, men det illustrerer litt grann kulturforskjellene. Denne karen her, han var i Brest sammen med en kamerat, for et år siden, og der kom han i kontakt med et bryllupsfølge. Og i en hotellobby så var det en liten pike som tilhørte det følge som han kom i snakk med. Han bøyde seg visst ned for å kysse henne på kinnet eller gi henne en klem. Og hviterussere kom styrtende til og trodde dette var et forsøk på kidnapping og voldtekt og annet som stygt her. Så det ble voldsomt slagsmål, og han ble banket opp, og det ble kameraten også, og tauet inn da. Men heldigvis, så den frykten som jo er i et sånt tilfelle, er at i Russland, som i Hviterussland, så blir man sjelden frikjent hvis man først er anklaget i en rettsak. Men heldigvis, ikke vet jeg hva som skjedde, men han fikk en meget mild dom da han ble dømt for ordensforstyrrelse til 1,5 års fengsel. Dere ser bildet oppe til høyre av en bok her. Per Anders Todal har skrevet en meget fengslende bok. 2007 kom vel den ut. Han studerte russisk i Minsk og benyttet anledningen til å snakke med mange og intervjue folk, og fortsatte videre og har laget en veldig interessant bok om landet. Jeg har ikke funnet noe andre lignende, bortsett fra reisehåndbøker da. Svetlana Aleksejevic, hun er ikke akkurat noe kjendis i forholdet mellom Norge og Russland, men jeg har tatt henne med her, fordi hun er jo godt kjent i landet vårt også, har jo vært på besøk her.
Hun da både journalist og forfatter og skriver på russisk. Moren var ukrainsk og faren var hviterussisk soldat. Og så flyttet de sammen til Hviterussland etter krigen. Fikk Nobelprisen i litteratur i 2015. Og hennes stil, som de fleste litteraturkyndige kjenner til, er jo den at hun intervjuer en masse mennesker om det tema hun ønsker å skrive om. Og så lar hun publikum, intervjuobjektene, komme til ordet gjennom de fortellingene. Og til sammen så blir alle disse småfortellingene til en roman. Krigen har intet kvinnelig ansikt, som dere ser nederst til høyre i bildet her, er den første boken hun kom ut med. Hun ble trakassert av myndighetene lenge, men flyttet derfor utenlands og kom tilbake til Minsk i 2011 og bor der. Så litt om det politiske systemet. Lukasjenko, Aleksandr Lukasjenko er president, og den som er president er både statsoverhode, parlamentsleder og militær øverstkommanderende. Han velges, jeg sier han, for det er sjelden en hund, i Østeuropa, i hvert fall i denne delen av Østeuropa som vi snakker om. Det er mennene som regjerer. Og han er da også parlamentsleder og militær øverstkommanderende. Han velges i direkte valg for 5 år, og det skal være valg igjen nå i løpet av sommeren. Og han kan også bestemme hvem som skal sitte i regjeringen. Han er tidligere kollektivfarmleder, født i 54, og ble valgt til president i 94. Og siden har han latt seg gjenvelge, som man kan si, mange ganger. Så han har sittet på tronen i over 25 år. Det er 2 typer valg, til nasjonalforsamling og til president, så er det selvfølgelig lokalvalg i tillegg, men dette er de 2 mest interessante for oss, og nede ser dere at presidentvalget i 2015 så fikk Lukasjenko over 80% av stemmene, og noen småpartier ble tildelt mindre prosenter. Men det var mange uregelmessigheter. Neste valg blir før utgangen av august i år. Så har vi valgt en nasjonalforsamling. Det var i sist høst, og OSSE-observatører og andre sier klart at valget var ikke fritt. Opposisjonen hadde før sist høst 2 representanter i nasjonalforsamlingen, men de ramlet ut begge 2 i valget sist høst. Demokrati. Nå kan vi jo studere det kartet et øyeblikk. Vi ser at grønne land, Norge, Skandinavia, Australia, Kanada og andre har rangerer høyt på statistikken når dette måles av folk som kan dette godt. Selvfølgelig kan man si at dette er ikke helt objektivt, men dog. De skandinaviske landene, nordiske landene, troner høyt på statistikken. USA heller ikke så verst. Men nedover så ser dere Ukraina, som går an, for å si det slik. Kina, Belarus og Russland er derimot ikke blant de mest demokratiske. Og det er de som er rødfarget på kartet som har det dårligst når det gjelder demokratisk styresett. De 2 landene, Russland og Hviterussland, hadde inngått flere avtaler i andre halvdel på 90-tallet, og i 99 så tok Lukasjenko initiativet til å forsterke dette avtaleverket. Jeltsin var jo da lederen i Russland, og lite ante Lukasjenko at han plutselig skulle utnevnt en ung, sterk mann, Putin, Vladimir Vladimirovich, til sin etterfølger nyttår år 2000. Så Lukasjenko trakk da følehårene tilbake. Han fikk kalde føtter og skjønte at det, med den nye, sterke, unge mannen i Kreml, var det ikke så lett å få til det han drømte om. Lukasjenko, sies det. Det sies at han så for seg at han skulle bli statsoverhode for de 2 sammenslåtte landene.
Men dog, det en del som de har fått til. Det visumfrihet mellom landet, det et felles arbeidsmarked. Og russerne presser på for å få felles valuta, felles rettssystem og et felles skatteregime og også sterkere militær integrering. I 95, altså bare et år etter at han var kommet til makten, så tvang Lukasjenko gjennom en folkeavstemning. Parlamentet var ikke enig med ham, men han hadde strammet til tøylene få måneder etter at han kom til makten. Og parlamentet sa seg villig til å være med å lage en folkeavstemning om økonomisk integrasjon med Russland. Og som i tidligere tider, så slutter jo folket opp om lederne og sier ja, et stort flertall, til det ledelsen foreslår. Så det forslaget fikk stort flertall, men Lukasjenko la til noen andre temaer også. Han ville likestille russisk språk med hviterussisk, og folk turte ikke eller ville ikke si annet enn ja til det også. Han introduserte et nytt flagg og riksvåpen, og folk stemte sterkt for også det forslaget. Dessuten skaffet han seg en sterkere makt ved at presidenten fikk nye fullmakter til å oppløse parlamentet. Opposisjonen i landet og OSSE og USA og flere kritiserte denne avstemningen sterkt da den skjedde i 95. Så ser vi noen litt spennende tegn til nyorientering i februar nå i år. For da var USAs utenriksminister Mike Pompeo på besøk i Minsk. Han sa at de kunne kjøpe olje også fra Amerika. Så kjøpte da plutselig Lukasjenko olje utenfra, ikke fra Russland, fra Norge. Det andre uventede som skjedde var at mange toppmilitære ble skiftet ut, og det ble plutselig holdt militærøvelser. Og så kom det et nytt forslag til riksvåpen. Og hvis dere ser til høyre, så ser dere den blå pilen peke ned på en globus. Og hva ser dere i den globusen? Jo, dere ser Europa og faktisk litt av Nord-Afrika. I den forrige utgaven, dere sier det vel den som gjelder fortsatt, men her vil dere si at det Eurasia, det altså gamle Sovjetunionen, kan du si, og Asia, som var i fokus. Mens nå skal landene da, ser det ut som, se litt mer mot Europa, mot Vesten. Et lite hyggelig tema. Dere ser den blå pilen. Fire mennesker ble henrettet i Hviterussland forrige året. Og det er det eneste landet i Europa som opprettholder dødsstraff. Og hvis dere ser borte til venstre i bildet, så ser dere at Kina, det finnes ikke noe tall, for de publiserer dem ikke, men antagelig så er det flest i 2018 som ble drept, henrettet i Kina. Og Iran, et kvart tusentall, Saudi-Arabia rundt 150, Vietnam en god del, og Irak. Det er de landene som eksperter sier hadde flest henrettelser i sine land i 2018. Men altså Hviterussland det eneste europeiske landet med dødsstraff. Forholdet til homofile, eller BT-bevegelsen, det er også ikke så positivt, for å si det med våre øyne. Dere ser at Hviterussland er lyserødt. Det betyr ikke LBT, men det betyr at de som er røde her, og ikke minst hvis vi ser nede på Tyrkia, jo mørkere rødt, desto vanskelig har de homofile det. Mens de som har grønn farge, der har de det lettere. Altså det er større aksept for skeive i de grønnmalte landene. Menneskerettigheter er også et trist kapittel. Hviterussland får kritikk fra mange hold for grove menneskerettighetsbrudd. Og det er da ikke-statlige organisasjoner, og det er regimekritiske journalister, minoriteter og opposisjonspolitikere, som ofte da blir fengslet eller forfulgt. Media, pressefriheten står det dårlig til med. Reporter uten grenser rangerer landet som nummer 155 av 180 land, det vil si altså langt nede på listen. TV er der, som i mange andre land, hovedkilde til folks nyheter.
Det er 9 landstekkende kanaler, og de er statlige. Og folk ser også på russiske kanaler. Aviser er i det alt vesentlige av staten, og internett strever myndighetene å holde kontroll med, akkurat som i Russland, og det brukes i en viss grad også da av opposisjonen. Deres Facebook heter F-kontakte, det betyr I-kontakt, og det er en russisk Facebook, kan man si da. Det er det mest populære sosiale mediet i Russland og i Hviterussland. Korrupsjon er det i mange land, så også i Hviterussland. Og de mest korrupte områdene er da statsadministrasjonen, det er industrien, helsevesenet og utdanningssektoren. Og de som sitter med makten i slike autoritære land, de har det privilegium at de kan bestemme hvem de vil straffe og hvem som skal gå fri. Er det en kamerat som har gjort noe galt, så blir det ofte forbigått i stillhet, men er det noen de ikke liker, eller passer å straffe for å sette et eksempel, så setter man i gang en prosess, og med ofte ganske harde straffer. Belarus er land nummer 70 på Transparency International sin Corruption Perception Index. Ukraina er verre, og Russland er enda verre. Danmark er det minst korrupte land ifølge denne indeksen, og Norge har det ikke så verst vi heller. Så skal vi snakke litt om naboen, det vil si storebror, Russland. I 1990 så erklærte jo da Belarus sin selvstendighet, men det skjedde ikke så mye til å begynne med, men så kom lederne for Ukraina, Hviterussland og Russland sammen i Belaverskaya Pusja, en naturpark i sørvest i Hviterussland, og satte en sluttstrekk for Sovjetunionens eksistens. Og siden 99-avtalen, som jeg snakket om i sted, så har da Putin i ulike omganger presset på for å realisere målene om politisk, militær og økonomisk integrering, som er nedtegnet i avtalen, men ikke realisert. Lukasjenko, han stritter imot. Han vil ha manøvreringsfrihet og beholde makten. Han er redd for å bli at landet skal bli innlemmet som et fylke i det store nabolandet, mens russerne har litt annen måte å se dette på, i hvert fall uttale seg om det. Det har vært 200 år med russifisering av Hviterussland, så landet er ganske likt med Russland når det gjelder verdier, kultur, statsstruktur. Språket som nevnt, flest snakker russisk. Hviterussland er lillebror på alle måter i dette forholdet. Når det gjelder økonomien, så får Hviterussland billig russisk olje og gass, og de får transittinntekter på frakt gjennom oljeledninger og gassledninger. Og russerne har gjort strategiske investeringer i landet. Markedsadgangen for landbruksproduktene fra Hviterussland er viktig for Minsk. Og militært så vil russerne gjerne ha baser i nabolandet, og Putin har da ymtet frem på i vinter igjen om at Lukasjenko, som ville ha noen nye fine jagere, kunne få dem billigere hvis Russland fikk stasjonert styrker og fly i Hviterussland. Men Lukasjenko står imot. Ja, 99-avtalen skal føre til en konfederasjon, eller skal landet bli en provins i Russland? Det er uavklart, eller rettere sagt, det er ulike ambisjoner på begge sider av grensen. Hviterussland prøver også å spille rollen som litt som brobygger når de nå søker litt uavhengighet. De har ikke anerkjent Russlands annektering av Abkhazia og Sør-Ossetia, og heller ikke Krim-anneksjonen. Folk flest synes at det der er greit. Folk flest snakker russisk, er russervennlige. Men, og russiske medier er sterke, men Lukasjenko har ikke gått med på å akseptere disse anneksjonene. Men som Minsk-avtalen viser, så prøver han å spille rollen som litt som brobygger, gjøre Minsk til et forhandlingssted.
Og Kreml har vært litt irritert på at norsk laks er kommet via Hviterussland, kanskje bearbeidet litt og solgt videre inn på det russiske markedet. Tyrkisk kiwi har passert gjennom landet til Russland på samme måte. Og hviterusserne har hatt litt visumlettelser de senere årene. Russerne har mislikt dette her og har styrket av grensekontrollen. Lukasjenko er ganske lojal når det gjelder de store linjene. Som dere ser oppe til høyre, så er landet med i samveldet, CIS. Og nede til venstre i den euroasiatiske økonomiske union. Og til og med i sikkerhetssystemet. Oppe til venstre så ser dere at de prøver å balansere litt, slik at de sammen med Ukraina og Georgia, Aserbajdsjan og Armenia, er med i EUs partnership-avtaler. Russere bor ikke bare i Russland. Nordmenn bor ikke bare i Norge. I Norge bor det størrelseorden 20 000 russere. På dette kartet så ser vi at i Hviterussland så er det rundt 8% russere. Ja, vi snakket om brobyggerrollen, prøver å spille rolle som litt mer uavhengig av Russland, og tok derfor imot Mike Pompeo i februar. Og da hadde det vært brudd helt siden 2006, diplomatisk brudd mellom de to landene. Og Mike Pompeo var diplomatisk. Han sa at vi kan gjerne selge dere mer olje, og kanskje litt billigere også, og ville gjerne øke handelsutbytte. Og ny ambassadør skulle bli utpekt snart, sa han. Men han kritiserte samtidig at når det gjelder menneskerettigheter, så er det fremdeles mye ugjort. Når det gjelder olje, så kom jo koronakrisen og fallende olje- og gasspriser. Så det er vel kanskje ikke så sannsynlig at amerikanerne greier å underby russere på det markedet. Russerne har senket sine priser da inn til Hviterusslands marked. Militæret. Her ser vi Hantsavitsji, litt sør i landet. Der er det en del russiske militære. Et sted jeg så på sa kanskje rundt 1500 personer. Det er en early warning radar for ballistiske missiler. For Hviterussland og Russland er det integrert i et felles luftforsvarssystem. Jeg tror ikke at det er stasjonert russiske styrker noe annet sted, men russerne ønsker seg jo stadig at slik skal skje. Og som jeg nevnte, Putin sa at dere kan få billigere fly hvis vi får ha baser, og Lukasjenko sa nei takk. Geografi og natur. Landet det er lavland, det er flatt, det er ingen kystlinje som vi vet. 162 meter i gjennomsnitt er gjennomsnittshøyden i landet. Og det høyeste fjellet er oppkalt etter KGBs grunnlegger, eller Tjeka som det heter, like etter revolusjonen. Og i dag heter det jo FSB i Russland, men i Hviterussland heter KGB fortsatt KGB. Og Dzerzhinskij, han grunnla det hemmelige politiet tidlig på 20-tallet, eller kanskje det var allerede rett etter revolusjonen. I hvert fall er det høyeste fjellet i landet, som da er 346 meter høyt, oppkalt etter den populære Dzerzhinskij. Hommekolossen er faktisk, mye blir det, 30-40 meter høyere. Men de har jo et fjell som er, eller en ås da, som er høyere enn danskenes Himmelbjerge. Det er mest lave åser og koller i Hviterussland, og en tredjedel er dekket av tette skogområder. Mye bra natur. 56 mil øst-vest, 65 mil nord-syd. Det er veldig mye myrer og elver og innsjøer, særlig i sør i landet. Og landet er et av de største gjenværende urskogsområdene i Europa. Klimaet er kontinentalt med kalde vintre og varme somre. Mye vann, ja, særlig i sør.
Her ser dere med gult markert navnet på de største elvene. Midt i så ser dere, det står Berezina. Napoleon med sin hær hadde vært på besøk i Moskva, og det gikk dårlig. Og så måtte han med resten av styrkene tusle hjem igjen, og ved Berezina-elven så mistet han enda flere. De måtte vasse i vintervannet og is, og prøve å bygge et par broer, den ene for hester og sleder og kanoner, den andre for soldater. Vi skal se et bilde som forteller om det etterpå. Ellers, de andre elvene kommer jo dels fra Russland, som renner vestover, og så renner Dnieper, som kommer fra Valdai-høyden her, vest for Moskva. Dnieper er jo den store elven som renner inn i Ukraina og ut i Svartehavet. 4000 innsjøer. Området i sør kalles for Polesia, veldig mye sumper og vann. 3000 elver. Noen vakre bilder fra Bjelavetskaya Pusja, som er en stor nasjonalpark, som henger sammen med Polens på den andre siden av grensen. Så skal vi snakke om historien. Landet er flatt, ingen naturlige grenser, og derfor kunne da både Napoleon og Hitler marsjere raskt gjennom landet i retning Moskva. Samme problemet med flatt land og vanskelig å forsvare har da også nabolandene, Polen, Ukraina, Baltikum og den vestlige delen av Russland. Så det har jo vært med å prege historien, denne geografien de har. For 1000 år siden så fantes ikke Russland. Moskva var bare en bitte liten landsby. Det var Kiev som var det store slaviske området, den store slaviske staten på den tiden. Og på 800-tallet så ble Hviterussland da inkludert i Kiev-riket. Polotsk var en viktig by på den tiden, ganske langt nord i landet. Og på 1200-tallet så Kiev-riket slik ut som dere ser på det grønne her. Vikingene fartet jo både i viking, altså det vil si for å herje, voldta og stjele, og for å handle, begge deler. Og de norske vikingene dro jo mye vestover og til Vesteuropa, men noen, mens svensker og dansker, dro også veldig mye østover, særlig svenskene. Men noen norske vikinger fant veien til St. Petersburg, kaller vi området i dag, til Staraja Ladoga, Ladoga-sjøen, Europas største innsjø, og elvene nedover. Så dro de mindre båter på tømmerstokker, som vi vet, for å komme forbi stryk og sånn, og så kunne de seile videre på nye elver, og så kom de seg ned til Kiev, som var både interessant, for Kiev var en stor og interessant by, men også fordi de var på vei til Byzants, Europas navle på den tiden, 1000 år siden. Så kollapset Kiev-riket på 1200-tallet. 1240 ble Kiev tatt, og de plyndret og brant og herjet, og da var det slutt på Kievs storhetstid. Så kom det litauiske storhertugstømmes tid, og Hviterussland ble innlemmet i det rike som vi ser her. Denne delen her er da Hviterussland, og hertugdømmet var så stort som det grønne en periode. Dette hertugdømmet det ble slått sammen med deler av Polen til det litauisk-polske samveldet, som lå i konstant krig med sine omgivelser, inntil det ble delt opp på slutten av 1700-tallet. Og Belarus var da 200 år, godt og vel, inne i dette hertugdømmet. Så kom russernes tid, det russiske imperiet. Kan vel si det er det siste imperiet vi har i verden i dag. I 1795 ble Hviterussland innlemmet
i det russiske tsarriket. Og her, tsar Peter kom jo til makten rundt år 1700, og Katarina den Store regjerte på slutten av 1700-tallet. Men før begge disse to store herskerne, så ekspanderte tsarens kontroll seg helt bort til Kamchatka, til Beringstredet. Her er dette bildet som skal vise litt av lidelsene til en Napoleons Grand Armé som er på retrett fra Moskva i 1812. Landet fikk så kortvarig selvstendighet etter revolusjonen i St. Petersburg i 1917. Og det varte bare i to år før landet ble innlemmet i delrepublikken, en delrepublikk for Hviterussland i Sovjetunionen. Så dere ser her, etter Første verdenskrig, så det grønne er Sovjetunionen, og Minsk var da en del av Sovjetunionen. Og etter hvert så fikk jo Sovjetunionen kontroll med resten av det som i dag er Hviterussland også. Mens dagens vestlig del av Hviterussland og vestlig del av Ukraina var polsk på den tiden etter Første verdenskrig. Det grønne bildet til venstre så ser vi hvor stort Polen var på begynnelsen av 20-tallet. Og på bildet til høyre så ser vi det skraverte feltet. Så liten var den hviterussiske delrepublikken i Sovjetunionen. Krigen. Molotov-Ribbentrop-pakten, ja, 39. Østpolen ble angrepet, og så fortsatte jo Hitlers styrker østover. Altså Ribbentrop-Molotov-pakten førte til delingen av Polen. Og Sovjetunionen forsynte seg med den østlige delen. Men så angrep Nazi-Tyskland i juni 1941, og dette overraskende for Stalin, det førte til dårlig organisert motstand, og tyskernes fly og tanks rullet raskt østover. Denne okkupasjonen av Belarus og større deler av Sovjetunionen varte til 44, for Hviterusslands del altså i cirka 3 år. Og på disse 3 årene så ødela nazistene 209 av nesten 300 byer i landet. 85% av industrien gikk tapt, og 1 million bygninger. Hitlers generalplan Ost skulle skape Lebensraum ved å utrydde befolkningen, eller bruke dem som slaver. 2 millioner hviterussere, flere enn 2 millioner, mistet livet under krigen. Og først i 1971 så hadde folketallet vokst igjen til det det var før krigen. Ja, halve dagens Belarus var sovjetisk før krigen, har vi vært inne på. Og her ser vi mot offensiven, først til venstre, de grønne pilene her, angrepet i 41, og så til høyre, de røde pilene, motangrepet som ble kalt Operation Bagration, Bagration, jeg er litt usikker på uttalen. Den motoffensiven startet i 44, og i juni og i august det året så var hele Belarus frigjort fra nazistene. Navnet på operasjonen er etter en russisk general som kjempet mot Napoleon. 500,000 mann døde under denne offensiven. Jødene var også en gruppe som led mye under krigen. Ikke bare i Hviterussland, men også der. De utgjorde 375,000 mennesker i Hviterussland før krigen. Og nesten halvparten av de som bodde i Minsk var jøder.
26. juni 41 marsjerte tyske soldater inn i Minsk. Den røde her hadde flyktet østover. En uke etter at nazistene kom, så ble 20 kvartalet gjæret inn med piggtråd. Jødene måtte bære gule stjerner på brystet og ble sperret inne i den ghettoen nazistene hadde laget. Dette var den største ghettoen i Sovjetunionen. Trolig var det mer enn 100 000 mennesker der på det meste. Jøder ble også brakt til dette slaktehuset fra andre steder fra Tyskland og Tsjekkoslovakia. Forferdelig. 250 000, det vil si 2/3 av jødene, ble utryddet under krigen. 2/3 av jødene i Hviterussland. I dag er det kanskje rundt 50 000 jøder igjen i Belarus. Halvparten av dem bor i Minsk. Så ser vi oppe til høyre den blå kurven at etter krigen fra rundt 1960 så var det en del jøder som fikk lov til å emigrere til Russland. Frem til 90-tallet, da var det ikke så mange, da var det blitt nok så fritt hvor man kunne flytte. Men altså en stor bølge fra rundt 1960 til 1980 omkring. Tjernobyl. Trist historie. Eksplosjonen var 26. april 1986. 70% av avfallet, atomavfallet, falt jo nedover Hviterussland. En fjerdedel av landet ble i større eller mindre grad forurenset, og 20% av landbruksjorden ble forurenset. 7 millioner mennesker berørt. Mange landsbyer ble evakuert, og mer enn 100 000 mennesker ble forflyttet. Og her, hvis dere kan følge meg, dere ser kanskje at det er pek med pila, ja. Her ligger Tjernobyl, og de ser at vindene førte jo da nedfallet nordover og østover. Det kom jo en del over Norge også, så sauer og reinsdyr måtte fores ned. Og det foregår vel faktisk litt av det fortsatt i Norge. Men de største områdene, og her ser vi da statsgrensen mellom Ukraina og Hviterussland, og her mellom Russland og Hviterussland. De store østlige deler og sydlige deler i Hviterussland er sterkt forurenset og delvis fraflyttet. Funnet et par bilder på nettet. Det finnes mange andre og mye, mye verre. Babyer ble jo født med diverse skavanker og skader. Det er også en del miljøproblemer knyttet til gamle sovjetiske fabrikker og tungindustri i landet, som fører til forurensningen av elver og vann. Ja, mye kreft dessverre etter Tjernobyl. Så om folket. Her ser vi til venstre den norske velstandsbefolkningen. Ser som vi har sånne Michelin-bulker på kroppen vår. Det er ikke det det betyr, men her ser vi den hviterussiske befolkningspyramiden. Mens vi ser at på norsk side så er det selvfølgelig flere kvinner i de høyere årsklasser, men det er ikke så drastisk. I Hviterussland så er det mer drastisk. Og de som ble født rundt 1945 er da de som er i de øvre klasser her. Og men de som er født rundt år 2000, de er altså 20 år gamle i dag. Rundt år 2000 så ser vi at det var innsving på dette juletreet, befolkningstreet, og det betyr at det var vanskelige tider, færre barn som ble født. Også rundt 1970 så ser vi innsnevring her. Vi ser ikke noe særlig tilsvarende på den norske grafen. Og rundt 45 selvfølgelig så var det også vanskelige tider å få som ble født like etter krigen. Denne pilen viser at vi er nå i 2020, og folketallet var på sitt høyeste i Hviterussland med 10,2 millioner rundt 1991, altså for 20 år siden. Siden har det falt,
og holdt seg en periode, men nå faller det drastisk igjen, sier fremskrivningene. Så det ser ikke bra ut for landet. Her har dere verdens befolkning. I 1950 så var vi 2,5 milliarder i verden, og nå er vi altså nærmere ved oss 8 milliarder i hele verden. Noen bilder. Vakre unge piker og unge damer. Mange på landsbygda har det tungt. De lever gammeldags, dyrker sin egen mat. Har kanskje en ku og noen geiter eller sauer og annet gris. Og så lever de på gammeldags vis på landsbygda. Og noen vil da spe på den dårlige pensjonen med å stå langs veien og selge sine produkter. I sørvest bor det jo da ca. 400 000 polakker. Kultur, ja. Ja, landet var jo da dominert av russere og polakker. Og på den tiden så var det som var liksom særegent for landet, folk på landet i Hviterussland, det var jo bondekulturen. Bylivet, bykulturen ble alltid dominert av det, hovedstaden som styrte landet, enten det var Moskva eller det var Warszawa. Så skikker, folklore, klesskikker og lokale tradisjoner ble i Norge, som vi også kjenner til fra Norge, bonderomantikken, den nasjonale oppblomstringen i Norge på 1800-tallet. Det var bondekulturen man så til for å finne tilbake til det ekte, så å si. Interessen for det lokale språk ble også sterkere fra 1800-tallet, og enkelte poeter gjorde seg bemerket. For dem var også bondekulturen viktig. Litteraturen er blitt skrevet på ulike språk opp gjennom historien. Høykulturen har de bevart fra Sovjet. Det er et gode. Sovjet har jo vært veldig flinke til å utdanne toppfolk innen ballett og teater, blant annet, og musikk. Og på musikkfeltet så var det denne operaen Faust av Antoni Radziwill, som satte landet litt på musikkartet i Europa. Folkedraktene har mye sitt utspring fra Kiev-Rostiden. Festivaler innen musikk, kunst, poesi, dans og teater er populære, og det er særlig viktig i Vitebsk og i Minsk. Og når det gjelder sporten, så er det ishockey som er det mest populære. Lukasjenko er jo også ganske god i å spille ishockey, og viser seg gjerne på ishockeybanen. Der er hviterusserne i verdenstoppen. Og når det gjelder fotball, så er jo for tiden, som dere kanskje har sett på TV, den hviterussiske serien, den eneste serien som vel spilles i verden i dag. Og mange land har kjøpt rettighetene til å se de kampene, for det er ikke så mye annen fotball man kan se på for tiden. Når det gjelder religion, så er jo da halvparten den tilhører den russiske kirken. Det vil si at kirkene der sorterer direkte under Moskva, under patriarken i Moskva. Ikke som i Ukraina, det vil si en del i Ukraina hører også direkte under patriarken i Moskva, men der er det strid om hvem som skal eie gudshusene, og om prester og de som er der skal være tro mot Moskva eller mot Kiev, den nye folkekirken som styres fra Kiev. På 1300-tallet så var det mest gresk-ortodokse. Under Litauen på 1400-tallet så skulle man helst praktisere den katolske religion. I dag så er, også ble det jo ødelagt mye gudshus da, i sovjettiden. Religion var jo opium for folket, som sovjetmyndighetene sa. Men etter 1991 så ble jo religion og praksis akseptert igjen. Liturgien er da mest på russisk og på polsk i sørvest. De som er religiøse er i hovedsakelig da kristne, altså gresk-ortodokse, noen få muslimer, noen få jøder og til og med noen buddhister.
Språket jo viktig for nasjonalfølelsen. Og her ser vi til høyre det russiske, hviterussiske alfabetet, og vi ser et par bokstaver som finnes på hviterussisk, som ikke finnes på russisk. Først på 20-tallet så ble hviterussisk offisielt språk. Og forskjellen mellom hviterussisk og russisk, har jeg latt meg fortelle, det kan være omtrent som mellom norsk og dansk. Hviterussisk snakket de også litt da i nabolandene i Russland, Ukraina, Polen og Tsjekkia. Mens det er russisk som dominerer i media, i skolen, administrasjon og i høykulturen. Mange snakker et slags blandingsspråk av de to, trasjanka. Hviterussisk brukes nå litt som en markør blant en del intellektuelle og opposisjonelle, for at de skal markere at de er et eget land og vil styre seg selv, og at de er litt i opposisjon til systemet som sådan. Ja, så er det forskjellige tall her om hvor mange som snakker hviterussisk eller russisk hjemme. Men altså et stort flertall snakker russisk til daglig, kanskje rundt en fjerdedel hviterussisk til daglig. Verdensarvsteder, de har fire som er registrert da, hos UNESCO. På denne turen jeg skulle vært på nå, så skulle vi besøkt Njesic-slottet blant annet, som vi ser bildet av her. Og det er noe som heter Stroves meridianbue fra 1885. Det finnes slike minnesmerker også i Norge. Han målte opp jordkloden med instrumenter. Jeg forstår det ikke så godt selv, men helt opp til Hammerfest. Og også i Hviterussland, som vi ser av disse to monumentene her, så er det minner om Stroves meridianbue som ble målt opp for 150 år siden. Damene er glad i utlendinger. De er eventyrlystne. De har lyst til å komme ut. De vil gjerne oppleve verden. Og det er jo ikke bare i det landet, det er jo ikke så rart. Ungdom vil gjerne ut og oppleve andre ting. Men samtidig så er det en annen faktor som gjør at de gjerne ser til utlandet, og det er at det er en veldig macho-kultur. Så de går med korte skjørt i dag. Det er mange kontaktannonser, og missekonkurranser er veldig populære. Det skyldes delvis at etter krigen så var det ikke så mange mannlige soldater igjen, og når de få mennene kom tilbake til sine landsbyer, så var de populære hos mange damer i landsbyen, slik at det ble sett gjennom fingrene med mye utroskap. Og det gjaldt å holde på de få mennene man hadde. Så man har rett og slett skjemt bort fra gamle dager i hvert fall, mennene. Noen bilder fra religionsutøvelsen. Så om økonomien. Den er statseid og sentraldirigert. Men privat sektor står for 30% av BNP. Så har de da ingen oligarkklasse. Og det er jo da noe folk flest er glad for. De er sterkt avhengig av russiske subsidier, og innenlands er det subsidier i både industri og landbruk. Men folk er altså fattige. Men de er like. Selv om noen er likere enn andre der også, så er det stort sett fattigdommen jevnt fordelt. Og det har sluppet de store omveltningene som nabolandene Russland og Ukraina har vært igjennom. Og hvis man bare oppfører seg pent, ikke opponerer mot makta, så kan man både ha det bra på skole, ha et brukbart helsestell og ha en inntekt, en jobb. 80% av industrien er statlig. Privatisering var det forsøk på begynnelsen på 90-tallet, men Lukasjenko han ville ikke ha noe av det. Så da han kom til makten, så ble alt statlig eid igjen. Det har vært mye stagnasjon og inflasjon på de siste 10 årene, men de siste 3-4 årene har det gått litt opp igjen.
Så spørs det i år da, med koronaen og alt dette her, om ikke det blir faktisk nedgang i Hviterussland også. Tjenester utgjør halvparten av BNP, industri 41, det ganske mye sett med norske øyne. Men det også sterkt avhengig av billig russisk olje og gass da. Arbeidsløsheten bare 1%, men det jo veldig mange undersysselsatte. 25% sysselsatt i industrien, 10% i landbruket. Statsgjelden bare på 53% av BNP. Gjennomsnittet i vestlig verden jo rundt 100, og man regner med at den skal øke til rundt 120 i mange land nå, på grunn av koronaen. Inflasjonen var 12% i 2016. Ja, det var en kraftig nedgang i industrien nå i januar på grunn av oljedisputten med Russland. Russerne stengte igjen olje- og gasskraner, og industrien falt med nesten 6% i januar. Man mente da på begynnelsen av året at vi skulle få 1-2% vekst i år, men det trolig nå litt optimistisk. Ja, Lukasjenko truet med å kjøpe olje hos andre, ja, og han gjorde det. Våpeneksporten viktig. 15 milliarder dollar. Det et stort tall, og high-tech-industrien har kommet veldig opp. Det ikke kjent at IT-industrien i Hviterussland blitt stor og viktig. Og den eksporten fra high-tech-industrien altså like viktig som våpeneksporten . Et firma som heter HTP, som IT-flaggskipet. Kanskje noen av tidligere har hørt om det firma. Man etablerer mange IT-parker. Kineserne for øvrig også med på det. Og 30 000 ansatte i et av disse firmaene, ja. Så det en som heter Kisli, som grunnla i 98 et firma som heter Wargaming. Og de utviklet et spill som heter World of Tanks, som kanskje en del av ungdommen har vært med å spille. Og denne Kisli, han blitt landets første milliardær faktisk. Men penger tjent på redelig vis, får vi vel da si. Når det gjelder økonomi, så Russland da relativt fattig. Det nummer 88 på IMFs ranking. Vi ser Norge ligger på tredjeplass, Island høyt oppe, de andre skandinaviske landene også. Russland på 60. Hviterussland på 88. Men fattig Ukraina på 127. plass. Med altså 6000 dollar per capita i årlig inntekt. Det de gule landene på kartet som de fattigste. De mørke grønne, de rikeste. Flytrafikken påvirkes jo også av økonomien. Her ser vi Moskva, mange fly på vei ut og inn. Dette tatt en formiddag i februar. Og dette nederste tatt noe senere. Så vi ser i Vesteuropa, nå det bare deler av Vesteuropa vi ser her, så det stor trafikk. Så det ikke så mange som flyr, noen flyr forbi Minsk, noen få lander i Minsk. Og så de på vei til hubben Moskva, mange. Hva det de produserer? Jo, det korn, poteter, grønnsaker og så videre. Og på industrisiden så det maskiner for metallkutting, traktorer som vi kjøper oss til Norge, lastebiler, dumpere, motorsykler og så videre. Eksporten primært av maskiner og utstyr, mineralprodukter og kjemikalier og metaller, tekstiler og matvarer. Halvparten av eksporten går til Russland. Men veldig mye av oljeeksporten og oljeprodukteksporten går til Vesten. De importerer altså billig russisk olje, raffinerer den og selger den dyrere til Vesten. Det en bevisst russisk subsidiering av landet. Hva importerer de? Jo, mineralprodukter, maskiner, utstyr og så videre. Og over halvparten kommer fra Russland. 96% av elektrisiteten jo basert på fossilt brennstoff, altså det varmekraftverk. Det ikke så rart. Et flatt land har ikke mye vannkraft. Så bygges det nå et atomkraftverk. Det ble startet i 2013, besluttet i 2008. Og det ligger da bare 40 kilometer fra Vilnius.
i Ostrovets. Altså for å peke på kartet her, omtrent her ligger dette kraftverket like ved Vilnius. 4 mil ifra Oslo-Drammen. Og det er jo russisk selskap som både finansierte og designet og bygger dette atomkraftverket. Så de tar sikte på å redusere sin avhengighet av Russland når det gjelder energi. Ja, det var litt om atomkraftverket. Og her ser vi effekten av strømproduksjon. Så ser på dette nederste kartet, Nord-Amerika, masse lys, stor velstand for å si det sånn, mye sløsing med lys også kan man si, Europa likeså. Norge, hvis vi flytter pekeren opp hit, det er jo ganske mye nord oppover hele kysten i Norge også. Og Hviterussland skal vel ligge minst omtrent her, tenker jeg. Så det er jevn belysning, kan man si, over Hviterussland også. Og så har vi oljeledningen, Drosjba, vennskap. Det er verdens lengste. Og den ble bygget i 64, drives av russerne. Og den transporterer olje da fra sentral-Russland til Vesteuropa. Og noe av oljen tappes jo da og raffineres i 2 raffinerier som Russland har. Naftan i nord og Mosyr her i sør. 2 raffinerier. Som de lager bensin og annet til eget bruk, og mye til eksport. Så er det et lite oljeselskap som har en bitte liten produksjon selv. Her ser vi Naftan og Mosyr, de 2 raffineriene. Ja, da nærmer vi oss slutten, og her ser vi bare et bilde av gassledninger, som også går gjennom landet og videre til Vesteuropa. Det var det. Mye informasjon, lang prat. Hvis det er interesse for det, og det er kommet inn noen spørsmål, så kan jeg svare på det. Og hvis ikke, så takker jeg for oppmerksomheten. Ja, hjertelig tusen takk for et utrolig innholdsrikt foredrag om et land som vi av mange grunner ikke vet så noe særlig om, men som vi nå vet mye mer om. Det var utrolig mye spennende informasjon, og både om historie og om alt. Noe av det mest største aha-opplevelsen kanskje, det var vel at Lukasjenko prøver å posisjonere seg litt som Tito gjorde i sin tid, som litt uavhengig. Han har til og med ikke, etter hva jeg skjønner, støttet Krim-annekteringen, og det må jo være litt sårt for Putin. Det er klart det er. Altså, men han manøvrerer så godt han kan. Han har ikke så veldig stort handlingsrom, men han prøver å holde seg litt uavhengig av storebror. Ja, men det er jo spennende å følge med i hva som kan skje der. Vi har Ukraina og de andre landene også som ligger der og samarbeider med, også med Vesten. Da. Så, det var veldig interessant, og jeg tror vi sjelden har hatt et så godt dokumentert foredrag noen gang. Så fordelen her nå er jo at dette blir jo liggende ute på nettet, og de som ikke rakk å få det med seg kan gjøre det i ettertid, eller de kan ta det på nytt hvis man ønsker det. Spørsmål har vi vel ikke fått så mange av, tror jeg, men jeg vet ikke om det er mulig for de som måtte ønske det i ettertid å lure på noe, om de kan sende deg en e-post for eksempel. Ja, kanskje de kan sende det til dere, så kan jeg få den videre formidlet. Hvis jeg sender det til Europabevegelsen i Follo, så kan vi formidle det videre, og så får dere svar på det dere lurer på. Så vi kan si det sånn. Så vi pleier som regel å ha en flaske vin som vi gir til våre foredragsholdere. Og den bør helst ha noe med land å gjøre. Dessverre så lages ikke så mye vin i Hviterussland, tror jeg. Men, vodka er det mer av. Ja,
Men det jo noen land som tradisjonelt har furnert ja, gamle Sovjetunionen da, med vin. Et av de Moldova. Så vi har noe så eksotisk som en flaske moldovisk vin. Ja, men det spennende. Og den heter The One and Only, så det høres jo lovende ut. Ja, da skal jeg ta den med hjem til min One and Only ja. Og smake på den en av de første kveldene. Ja, men skulle vi gjort sånn, men vi får ja. Gjøre sånn i stedet. Hvis vi gjør sånn, og så later som vi shaker hand, ja. Ja. Så takker jeg for oppmerksomheten. Det var moro å prate for dere. Veldig bra. Så vil jeg bare si til slutt at vi har et foredrag også den 12. mai med Kai Eide, som nå har flyttet til Kolbotn. Og han jo en kjent diplomat og fredsmegler, statssekretær og så videre. En av våre mest kjente diplomater gjennom lang tid. Han leder av Svensk-Norske Handelskammeret og kommer for å snakke om Sverige og hvilken betydning Sverige kan ha for oss i Norge. Som da etter hans mening kan bli mye mer omfattende enn det er i dag. 12. mai klokken 19. Da avslutter vi herfra og ønsker dere en fin og koronafri kveld herfra Kolbotn. Ha det bra.